Velkommen til Trondheim, velkommen til et fantastisk vær, og velkommen til midtsommertravet her på Leangen Travbane. 7 løp i V75, men som vanlig, og vi skal summere opp disse her for dere nå. Jan Lyng, han har en verdensstjerne i Money Viking. Han har en annen fin hest, han heter Money Raja. Han blir hardt betrodd i V75 igjen. Et forsøk da på å få gjøre dagens fjerdeløp. Hestene 2, 7 og 11 altså forårsaket hver sin omstart. 9 Money Raja er fortsatt favoritten. Da kommer vi å gå med dagens fjerdeløp. Åpner med galopp for 13 Looking Sharp. Det 2 Magic of Joy som tar føringen for en Kvåles ruin. Galopperer 5 Diola. Og 6 KLM Jumbojet. 4 Don John til Teta midt i første sving får bak seg 2 Magic of Joy. Som tredje i en Kvåles ruin inn på oppløp for første gang. Skal opp mot passering første 5 Don John. Gjør det etter 19,5. 200 igjen til mål da, 4 Don John med 2 Magic of Joy i rygg, 1 Kvåles ruin som tredje, som fjerde har vi 8 Dancer Hall bak, 50 innvendig for 7 Donata Gill bak, første i annen spor 14 Sante. Han utvendig da 12 Elektron, i tredje utvendig 11 Take It Easy. 6. innvendig for 3 Golden Loom, galopp så for 12 Elektron. I front så er det 4 Don John som passerer første 1000 etter 18.9. 4 Don John DK med 2 Magic of Joy rygg, 1 Kvåles ruin fortsatt i tredje innvendig, fjerde innvendig 3 Golden Loom, i femte innvendig har vi 6 KLM Jumbojet. Først i annet sporet da 14 Sante. Han utvendig nå for 8 Dancer Halbak. Inn på oppløp for nest siste gang da, 4 Don John med 14 Sante nå på utsiden. 2 Magic of Joy ledryggen, han utvendig 8 Dancer Halbak, i tredje innvendig en Kvåles ruin, tredje utvendig for 11 Take It Easy, fjerde utvendig har vi 9 Money Raja, femte utvendig for 6 KLM Jumbojet. Innvendig den 3 Golden Loom som i sin rygg har 13 Looking Sharp. Et godt stykke tilbake til 12 Elektron, 10 Tears of the Sun og aller lengst bak 15 Lovers Hall. Ut på siste bortre langside med 4 Don John i front. Har alt på utsiden 14 Sante. Forsøker via tredje spor nå å gjøre 11 Take It Easy. Henger seg på der, gjør 13 Looking Sharp. 500 meter igjen av løpet, med 4 Don John i front. I ledryggen sitter 2 Magic of Joy, via tredje spor nå, 1 Kvåles ruin som har fått åpning. Først i annet sporet da, 14 Sante, når vi svinger inn mot oppløp. Inn på oppløp med 4 Don John, først åpning fra ledryggen nå for 2 Magic of Joy. Lenger ut kommer 1 Kvåles ruin, langt ut 9 Money Raja. Det er 4 Don John der foran, 4 Don John, og Erik Høytom tar seg av dagens fjerdeløp. 4 Don John som vinner foran 1 Kvåles ruin, 3 9 Money Raja. Startplatt av gang for dagens femte løp, V75, annen avdeling, V5 fjerde avdeling. Vi stryker hestene 1 og 2. Favoritt nummer 4, Jønvin og Ingolf Herbjørne. Vi er i gang med dagens femte løp.
Bra ut fra start der, tre Salte Odin som tar føringen. Ned bak denne med fire Jønvin som så går ut et spor igjen. Utenifra kommer seks Bjørn Borg, sju Hoffloyd. Opp I ledryggen av fem Ville Lille Faksen. Best I gang fra lengste tillegg ni Nordhjelma bak den åtte Erkan. Innom galoppen seks Bjørn Borg. Helt foran så det fire Jønvin som nå presser på tre Salte Odin for å overta føringen. Galopperer åtte Arkan, taper en god del. Fire Jønvin I føringen da, har nå på utsiden sju Hoffloyd. Vi nærmer oss første fem som gjør seg ned etter 32-6. Fire Jønvin med sju Hoffloyd på utsiden I ledryggen, tre Salte Odin. I galopp for seks Bjørn Borg. Han utvendig sitter fem Ville Lille Faksen. Tredje utvendig da for nien Oli Alma, så det blitt en 20 meter tilbake til seks Bjørn Borg og åtte Arka. Svinger inn på oppløp for første gang da med fire Jønvin I front. Da kommer fem Ville Lille Faksen fram via tredje sporet, lander først I annet spor. Tusen passeres etter 31-6. Fire Jønvin, nummer fem Ville Faksen på utsiden, tre Salte Odin I ledryggen, sju Hoffloyd I annen utvendig, tredje utvendig ni Nordlig Alma, fjerde utvendig seks Bjørn Borg, I feid med å ta igjen feltet og såtte Arkan. Svinger ut mot siste bortre langside med fire Jønvin I front. Har fortsatt I sin rygg tre Salte Odin som har fem Ville Lille Faksen på utsiden. Han utvendig sju Hoffloyd I tredje spor utvendig den og ni Nordlig Alma. Tredje innvendig på åtte Arkan mens seks Bjørn Borg bryter. Fire Jønvin med 600 meter igjen. Fire Jønvin som altså galopperer Nordlig Alma. Her fire Jønvin da med tre Salte Odin I rygg, fem Ville Lille Faksen I først I annet sporet. Tredje innvendig for åtte Arkan her på utsiden, sju Hoffloyd, en par lengde foran ni Nordlig Alma når vi svinger inn mot oppløp. Inn på oppløp med fire Jønvin har fem Ville Lille Faksen på utsiden. I ledryggen tre Salte Odin som leter åpning. Det fire Jønvin der foran. Lengden nå foran fem Ville Lille Faksen. Lenger ut sju Hoffloyd. Det fire Jønvin der foran. Fire Jønvin mot fem Ville Lille Faksen som kommer litt tilbake. Men det blir Halden Golf her Bjørnre. Og fire Jønvin foran fem Ville Lille Faksen. Start I dagens sjette løp, V75-3-V5-finalen. Tre ordentlig begynt med favoritt. En Classic Sun har galoppert seg bort før bilen slapp feltet. Det to Broadway Sun som tar føringen. Trykkes av tre ordentlig begynt med nedover startsiden. Oppe som tredje gjest av åtte Custom Cheval. Tre ordentlig begynt med som overtar ned I første sving. For da bak seg to Broadway Sun. Tredje innvendig for fire Jody BR, har utvendig åtte Custom Cheval, fjerde innvendig fem Klerken, så en luke tilbake til sju Touch of Something, som har seks Lobsters Ace på utsiden. Langt tilbake til en Classic Sun, første fem etter 12-8. Tre Only Be Kind To Me I front, med to Broadway Sun I rygg, tredje innvendig, fire Jody BR.
Fjärde invändig har vi fem Klerken, utvändig den åtta Custom Cheval, han utvändig nå får sex Lobsters Ace, avslutter hovedfeltet invändig, det gör nummer 7 Touch of Something, fortsatt en 30-40 meter tillbaka till en klassik, så ska upp och passera första 1000 med 3 Only Be Kind to Me front 17,5 första 1000. Två Broadway Sun hänger på I ledryggen. Utvändig den 8 Custom Cheval, han utvändig för 6 Lobster's Ace, ut I tredje utvändig 7 Touch of Something. Tredje invändig har vi 4 Jody BR, fjärde invändig för 5 Klerken I rygg på den och en Classic Sun ut på sista bortre långsida. Då ökes tempoet där föran 3 Only Be Kind to Me med 8 Custom Cheval på utsidan, så sliter 5 6 Lobster's Ace med att hänga med. Smetter ut I annan utvändig då gör 2 Broadway Sun. Då blir det Anhest på innerspor for 4 Jody BR. Jeg har 500 meter igjen av løpet med 3 Only Be Kind to Me I front. 8 Custom Cheval på utsiden, ledryggen 4 Jody BR I annen utvendig, 2 Broadway Sun når vi svinger inn mot oppløp. In på opplöp med 3 Only Be Kind to Me utföres nu av 8 Custom Cheval, längre ut försöker 2 Broadway Sun letar öppning gör 4 Jody BM där 8 Custom Cheval som har kopplat ett råstart grepp Svein Ove Bossberg 8 Custom Cheval tar hem dagens sjätte löp vinner från 4 Jody BR tredje 2 Broadway Sun. Start I dagens 7. løp, V75, 4. avdeling, altså V4, 1. avdeling, hvor 4 Alsaker, Pumba og Bjørn Tengseid favoritter. Vi I gang med dagens 7. løp. Åpner med galopp for 3 Alma Prins. Her 4 Alsaker, Pumba som stikker til T, trykkes av 5 Tyri Loke ned mot første sving. Overtar 5 Tyri Loke føringen fra 4 Alsaker, Pumba. Tredje innvendig da for 1 Spikfax. Først I annet sporet 2 Kos Odin, utvinner den I tredje spor 6 Bråtnes Fax. Ut på første bortre langside med 5 Tyriloke I front. Får noen selskap av 6 Bråtnes Fax. Første 5 går etter 21-2. 5 Tyri Loke, 7 Sprettodien på vei fram, lander først I annet spor. Sendes også 2 Kosodien fram via tredje sporet ned mot stallsvingen for første gang. Fortsatt I ledryggen 4 Alsaker Pumba. Han utvinner nå da for 7 Sprettodien, I tredje utvendig 1 Spikfax. Så vi fjerde utvendig 9 Vikingfax. Inn på oppløp for første gang med 5 Tyri Loke I føringen. 7 Sprettodin utvendig, 1000 passeres etter 24-1. Det var 2 Kosodin som var først I annet spor selvfølgelig. Annen utvendig for 7 Sprettodin, tredje utvendig en Spikfax, som nå ute I tredje spor. Kommer opp I tredje utvendig, gjør da 3 Alma Prins. Annen hest I tredje spor, 9 Vikingfax, henger seg på der, gjør også 10 Kringlers Victor. Ut foran den går 12 Stumne Fyr. Ut på siste bortre langside med et relativt jevnt samlet felt, galopp bakerst for 8 Hellespik. Det 5 Tyri Loke med 2 Kos Odin på utsiden, 1 Spikfax da via tredje spor. I ledryggen har vi 4 Alsaker Pumba, annen utvendig sitter 7 Sprettodien stengt I øyeblikket. I tredje spor utvendig 9 Vikingfax.
Via fjärde spår kommer nå 10 kringlers Viktor. Det är 5 Tyriloke som ser upploppet först. 5 Tyriloke in på upplöp, har Tokos och din på utsidan, längre ut en Spikfax som nu har ett lite grepp, långt ut kommer 10 kringlers Viktor med en bra avslutning. En Spikfax eller 10 kringlers Viktor, 10 kringlers Viktor upp på sidan och det är Norgesmästaren H.C. Holm, 10 kringlers Viktor som vinner fram en Spikfax, blir jämnare på tredje. Meter till start i dagens åttonde lopp V75-5 V4-2 var en Madeleine Altese och Erik Höjtomta är stora favoriter. Vi är igång med dagens åttonde lopp. En Madeleine Altese bra möte för att starta samma två i Braboko som upp i ledryggen kommer 3 Synjo Dansös med i an utvändig med 4 Thai Highway. Bakas ned tredje invändig 5 First Boko, så han par längd tillbaka till 6 Derby Destino, så följer invändig 7 VJ Eminent Bergen, avslutar det över 8 Best Buy Arsenal. Nedover första bortre långsida, en Madeleine LTC med 3 Signo Dansus i rygg, närmar sig första 5, gjort efter 11-6. En Madeleine LTC. 3 Signo Dansös i ledryggen. Tredje invändig då för 5 Faust Boko, fjärde invändig 7 VJ Eminent Bergen, avslutar invändig 8 Best Buy Arsenal. Först i anspår 2 Ibra Boko, han utvändig för 4 Thai Highway, tredje utvändig 6 Derby Destino. Det var upplöp för första gången. Vi ska upp mot passering första 1000. Gjøres etter 12-8. En Madeleine LTC, storfavoriten där föran med 2 Ibra Boko halvt utvändig. 3 Signo Dansös i ledryggen, annan utvändig för 4 Thai Highway, tredje invändig 5 First Boko. Tredje utvändig har vi 6 Derby Destino, där är 3 fjärde invändig 7 VJ Eminent Bergen, avslutar när 8 Best Buy Arsenal. Svinger ut på sista bortre långsida, fortsatt en pigg Madeleine LTC i front som har 2 i Bra Boko närmast. Han utvändig då för 4 Thai Highway, tredje utvändig 6 Derby Destino, fjärde utvändig nu för 8 Best Buy Arsenal. Fortsatt i ledryggen 3 Signo Dansös bak den 5 Faust Boko, 7 VJ Eminent Bergen, mitt i sista sving så är det en Madeleine LTC som sitter på läget. In på upplöp, en Madeleine LTC har 3 Signo Dansös i ryggen, får öppning nu 3 Signo Dansös, långt till banan kommer 4 Thai Highway, 6 Derby Destino och 8 Best Buy Arsenal, men där är en Madeleine LTC, Erik Høytomt och en Madeleine LTC tar hem dagens åttonde lopp jämnt på an. Dagens största favorit Madeleine LTC vinner Maria Tverbakk Kvinnes, gratulerar så mycket. Tusen tack. Väldigt väldigt deilig. Är det mer lättelse? Ja, litt, for det var litt sånn på med busser, opp med sjekken, og litt sånn der, uff, altså jeg er litt sånn skjelvende, men det var veldig deilig. Hun er god. Hun galopperte seg bort i den første svingen sist. Hvor nervøs var du når de dundra inn i den første svingen her? Nei, ja, jeg så det heldigvis ikke så godt, så det gikk bra. Men jeg var bare glad å komme seg rundt første sving, og synes hun fortjente å vinne det løpet der. Og var best, så... Det var bra. Pulsen i oppløpet, hvordan var den? Det er litt ekkelt her, for du ser ikke så godt. Det er så langt oppløp, og så står du på en måte i starten av oppløpet og ser ingenting, så du vet ikke noe annet av det kommentatoren sier. Bra jobba. Ja, takk.
Hesten I Volta for dagens 9. løp, V75-6, V43 og dagens dobbel 1, hvor 9, Roliel og Adrian Solberg Akselsen favoritter. Vi I gang med dagens 9. løp. Dårlig start for 9, Roliel som står igjen på startsiden. Galopp for 5, Oddne Odin. En kleppefann I føringen da, med 7, Valematis på utsiden ned mot første sving. Annest på innersporet 2 Jardar. Utvendig den sitter 6 Trøhera. Som femte har vi 4 Stormodd bak den 3 Pavefax. Deretter 8 Ulsrutea, så det blitt langt tilbake til 9 Roliel og 5 Oddne Odin. Første 5 etter 22 blank. Med en kleppefanden I front. Har da på sin utside 7 Valle-Mattis. 7 Valle-Mattis som har krypet ned I ledryggen. Tredje innvendig 2 Jardar, fjerde innvendig 4 Stormodd. Svinger inn på oppløp for første gang da med en kleppefanden der foran. 6 Trøhera først I annet sporet. 1000 passeres etter 24 blank. Dre rundt igjen til mål da. 1 kleppefanden med 6 Trøhera nærmest I annet spor. 7 Valle-Mattis I ledryggen. Tredje innvendig for 2 Jardar. Jan utvendig sitter 3 Pavefax. Tredje utvendig 8 Ulsrutea. Fjerde utvendig 9 Roliel. Fjerde innvendig har vi 4 Stormodd, femte innvendig for 5 Oddne Odin. Uten å da på siste bortre langside, da beveger 3 Pavefax seg ut I tredje spor. Ut I rygg på den 8 Ulsrutea og 9 Roliel. Det 1 kleppefanden I front, 6 Trøhera først I annet spor via tredje da til 3 Pavefax. I ledryggen sitter 7 Valle-Mattis stengt I øyeblikket. Vi har 500 meter igjen av løpet. Annen utvendig for 4 Stormodd. Deretter I tredje innvendig 2 Jardar, utvendig den 5 Oddne Odin. Et meget samlet felt som kommer inn mot oppløp med 1 kleppefanden I front. Inn på oppløp, 1 kleppefanden, åpning fra ledryggen for 7 Valle-Mattis. Ut I banen kommer 3 Pavefax. Langt ut kommer 8 Ulsrutea. Ulsrutea som har størst fart I øyeblikket. Og så galopperer 8 Ulsrutea. Der det 1 kleppefanden og Åsbjørn Tengsereid som tar dagens 9. løp. 1 kleppefanden foran 3 Pavefax, tredje 7 Valle-Mattis. Og der satt seieren for kleppefanden Geir Hille. Gratulerer. Ja, det var helt fantastisk. Han har vist framgang I formen, og det klart, nå ble det litt spesielt med galopp, eller tappstart fra Roliel og Ulsrutea som feilet som kanskje mulig vinner uten at jeg så det. Men fantastisk moro. Det bruker du da om nå? Nei, ikke nå. Nå jeg bare glad. Du, fortell litt om kleppefanten og deres reise sammen. Nei, han kom jo til oss, og vi har han på lån, for han står I avlsesong. Som avlsings på Spangberg avlsstasjon, og vi kjører ned og tapper når jeg trener når han oppsalas på hesten min, nei på stallen min, så jeg bare glad for å få låne, og det jo Djøsland som har gjort hele jobben med denne hesten, så det jo hans verk, så jeg får bare charmøretappen da, og få være med på det. Slutten av hestens karriere kanskje. Turen hjem går lett I dag? Den går lett. Til start I dagens 10. og siste løp, V75-finalen, V4-finalen, dagens dobbel 2, hvor 8 Gianluca Bier favoritt. Vi I gang med dagens 10. løp. Frem ut fra start en Acres Fantasy, utenifra kommer 4 Lord Frisell, 5 Rocketman, lenger ut 7 FX Fragola.
God start også for tre Locomotion. I ledryggen har vi to well made gjennom første sving. Tredje innvendig da for Ni My Name Is Prince. Bak den har vi 11 LJ's Muscle Madness. Skal opp så for en Acres Fantasy. To well made da I front. For opp til seg fire Lord Frisell. Første fem etter 10-7. To well made med fire Lord Frisell på utsiden. Oppe I ledryggen Ni My Name Is Prince. Henger ut I tredje spor fem Rocketman. Han utvendig da for tre Locomotion. I tredje utvendig 10 Thai Explosive. Fjerde utvendig for 7 FX Fragola. Så gir 5 Rocketman opp ut I tredje spor og bakker seg bakover. Det to well made I front da. Vi skal passere første 1000 gjort etter 13-2. Runden igjen til mål. To well made med 9 My Name Is Prince rygg. 4 Lord Frisell først I annet sporet. Tredje innvendig har vi 6 Danny Delight. Han utvendig for 3 Locomotion. Tredje utvendig 10 Thai Explosive. Fjerde utvendig 7 FX Fragola. Rygg på den igjen 11 LJ's Muscle Madness som følges av 8 Gianluca BR. Satser på innsiden gjør 12 Humblers Amigo. Ut på siste bortre langside, da går 10 Thai Explosive ut I tredje spor. 10 Thai Explosive som skyter fin fart nå midt på siste bortre langside, ut fra ledryggen Ni My Name Is Prince. To well made I front med Ni My Name Is Prince på utsiden via tredje 10 Thai Explosive. Ja, drøye spor lengre bak 8 Gianluca BR. Det to well made med ni My Name Is Prince på utsiden inn på oppløp. To well made først inn på oppløpet har nærmest seg ni My Name Is Prince, deretter ti Thai Explosive. Langt ut I banen kommer åtte Gianluca BR med en bra avslutning sammen med 11 LJ's Muscle Madness, men to well made, ti Thai Explosive der foran. To eller tid, det blir Erik Høytomt, to well made foran ti Thai Explosive. En lang travdag her på Leangen over. Vi har fått sett flotte vinnere. Jønvin synes jeg var en utrolig artig seier for Ingolf Herbjørnjø I V75-2. Malene LTC, hun innfridde sitt favorittskap. Og Trøndelagspokalen, den ble vunnet av Kleppefanten. Takk for følge, og så ses vi igjen. Ha det bra!